Ida Bjørndalen, ni har lige vundet over Slagelse. Hvad vil du sige til den kamp, der lige har blevet spillet? Hey, jeg synes Slagelse kom med riktig mye energi, og det kører riktig godt frem i starten. Vi har litt svært der til å begynne med, men så får vi hentet det inn, og så fungerer det riktig godt egentlig når vi spiller 4-2. Da tror jeg vi får tappet Slagelse for mye krefter, og så får vi spart litt krefter vi også til sist, så det er fint nok. Ja, og hvordan ser du frem til deres neste kamp? Vi har Viborg neste kamp. Det er faktisk 10 dager til, så det er deilig å få litt tid nå til å trene litt fysikk og sånn. Så håper vi måske, vi kan heve oss, og vi får presset Viborg litt. Ja, jeg vil si mange takk. Ja, så litt.